800-meterne. Ja, hilse på alle publikummer her. Ja, jeg tror ikke du skal hilse på absolutt alle, Petter, men du må snart ta deg til mål, Petter. For i svingen er franskmann, men har god tid ennå. Her kommer franskmann inn i svingen. Nordtug, han har vært på håndhils på en 20-30 folk inne på stadion nå. Han har fortsatt 150 meter igjen til mål. Og nå har han fått et flagg. Og de norske løperne, nei, trenerne, de skriker inn, nå må du komme deg til mål, roper de. Se franskmannen nederst i svingen der, så er ikke noe fare på ferie enda. Neida, han lager bare litt show for publikum. Han kommer til å ta sin femte verdenscup-seier i år. Men nå må vi ikke ha noe fall for slutten her. Nå stikker han til mål, han snur seg, og han ser franskmannen komme. Men vi takker Petter Northug for sesongen. For et år det har vært for Northug. Han tar verdenscup-seieren sammenlagt og har håndhils på Hanne Lunde skistadion før målstreken. Så skal han vente helt til Vannefika er rett ved siden. Dette er verdenscup-vinneren. Han er norsk. Han heter Petter Northug. Og gratulerer mannen som blir nummer to. Han slipper noen meter her. Så det blir sju Røthe og Leko som skal spurtes ned for Petter Northug. Det går inn i siste svingen. Dette må det bli norsk seier ut av. Nå skal Petter Northug presentere rykket sitt. Han skal presentere rykket sitt av nå 2011-2012. Nå smører det fra Petter Northug. Det er 100 meter igjen. Da er det ingen som følger. Se på den avstanden for det kommer til å bli dobbelt norsk. Sjur Røthe kommer da sterkt på opplemmen, men Northug helt suveren børster av seg støvet. Dobbelt norsk. Og tar fra brykket. Ja da, Northug. Bra Røthe. Norge 3. Fikkelig bakke opp her, og så er det hylla på oversiden av tidligere til benken av seg i bokkampen. Det er det sterkeste laget med det siste sesjonen i Tyskland. Norge og Sverige. Nå smetter Northug til inn i den siste mot Magnus. Men Markus Heller følger. Det gjør ikke Tobias Angre. Så går han på full rundt denne svingen. Det blir 2 meter. Det blir 3. Han avgjør vel der. Han tok fellestart med skibytte. Petter Northug suser av gårde. Han avgjør en linje før oppløperen. Og nå går det veien. Ja, det ble fot mot innen. Stolpa grå. Brannstaven for 29 år skift. Han lever seg på denne dagen. Han lever seg. Han smeller fra. Markus Heller. Han prøver å få publikum til å være stille. Se på showmannen Northug. Han helt suveren. Han får til det alle ønsket at han skulle få til. Så gikk jeg.